Takk for innbjørnene at si noen ord om Anna Korintbrev og det skal jeg røyne gjøre og han skal lette løtene i Herrens senter og be om at han vil gjøre oss noe fra åretsøynen som kan oppbygge oss og styrke oss. Kjære himmels Far, vi takker for at vi kunne komme sammen her at granska ett år och har i bid om att du vill ge oss ett hjärta herre efter att ett annat trån efter herre att komma känna till bättre och känna ett år bättre herre och att skilja bättre vilja till en herre vi lov i akkurat vad det är du inte vi och herre och bid om att du vill signa ett brev till oss och här vi söker Louis Paulus här at det må være noe som vil inspirere oss her til at vi deisning ikke at livet av samme hatt som han gjør det her 4 tider. Signe så løte til oss til vi av dem og takker dere for alt. I Jesu navn. Amen. Ja, vi skulle forhette etter Øren Korintbrevet og vi har ikke haft første Korintbrevet enn. Så jeg husker at säga lite center om Korint. Annars också jag brukar mest ta in upp på innehållet i själva breven. Men vi kunde kanske börja vi att läsa i Apostlagärningarna. Här vi läser om ta i Paulus kommer till Korint. Korint ligger i solparten av Greklandet, han odgen helt der nere, han landsparsen Akaia, og så ligger Korint akkurat av grensen her mittelen disse halvådsene og opp til fastlandet i Grekland. Vi leser her fra Apostlagärningarna og kapittel 18, vers 1. Vi kan lese sinter inn i kapitlen. Alle kapitlen om det er her og i det meste av noen da det er her i Korint. Det er at etter dette får Paulus ur Aten og kom til Korint. Her hittet han Jøta og i et Aquila og var 8 år ur Pontus. Han var fra Korston kommet ur Italia ved konesynet Priscillum. Til Claudius hei givet her på at alle jøtar skulle fære ur Rom. Til Tarra for han. Og vi til at han hei samme ikke, var han tjataimon og arbeidde ikke tarra vær a gjøre kjølt. Men kvann sabbat helt han samtaler i synagogene og samførde begge jøtar og grikkar. Da i Silas og Timotheus kom ur Makedonia, hei Paulus tog nå mykje a gjøre via tala og vittna for jødnen at Jesus er Kristus. Men ta i tar stående i måte og spotta av, risti han dusti av klæven søgnen og sier vitt her, blåtikkere komme i tikkere egna høtt. Er regner. Her etter ferie til heidninganer. Så får han herne og fikk seg tilhaldt av manne og er Titus Justus og som dyrka i god. Hos hans herre var tatt vid synagogene. Krispus synagogestjåre kom til trygg for Herren, og vi honom ødelig hus hans her, og nekver korintmenn, som hørte han kom til trygg og låte seg døypa. Så ikke at det var ikke jøter, men det var nekver korintmenn som kom til trygg. Han sier vi Paulus, Herren sier vi Paulus og sjån om nattene, øttast ikke, nei, tala og ti ikke. Du er vittar, og ånden skal lette hånda til, eller gjøre til nægge ilt. Du er av nægge folk i hesson boi. Så var han her og 6 måneder, og lærte i årgods middeltarra. Og hvis vi leser i kapitlen, så leser vi om at jødene gjør oppreistere mot honom, og fører han framfor Galileo her, og ankler han. Men
med sin romerske leiren, han har angan av i to religiøsa som tar tås om. Men settene så økest agengren, og han vil nødt til at flytje eller røyma ur Korint til Efesus. Men så skjer at han kommer til Korint, og her møter han en jødisk kompere, Priscilla og Aquila. De er kommet ur Rom, her og de har finnet på om alle jøder skulle røyma fra ham. Og han gjør som han er venner, han fer inn alle stedene hver Paulus feras, så fer han inn i synagogene, og begynner vi jødene, jeg har samtale med her, og først begynner jeg med Orgods, så tar kjent til Orgods og så videre. Men tar tak ikke imot årene, og men vi synes at enans synagogleier, han vender vi og fylker Kristus. Men vi leser ikke om at nekver jøtar i Korint kom til trygg. Eisen tar vi hittir i jøkken halsene som Paulus hever til samkomne i Korint, så synes vi ikke nekver jødisk navn, men bare korintisk navn. Så her nok ikke nekver jøtar kom til trygg. Og vi leser om at han her i 1,5 år. Og for jeg vet om samkomna i Korint, hvordan samkomna var, så leser vi i början av 1. Korint, det som vi ikke får gjøre engang, men 1. Korint börjar vi at si hva for folk samkomna i Korint var sett sammen av. Her sier han, Paulus vet jeg, «Tog hygg av kattelikere brøver, tid er ikke mennesker viser etter holden, ikke mennesker mektiger, ikke mennesker habarns». Så dette var ikke, man kan si, dette var den lagre staten av folkene i Korint som tog vi bådskapen. Og hvis man husker om byen Korint, så bare helst stått at han var egentlig sentralt plasseret over. Han la akkurat som av grensene mellom Akaia og fastlandet. Og tog da det kom til handel, så la byen egentlig sentralt, og var en 20 gram mye byer. Og jeg synes at han var en ferieruta, at han var en ruta i handelen som folk ferieost. Og det som Korint var kjent for, det var det høye fjallet som her i byen, av toppen av det fjallet. Her var tempelet for Aphrodite, avgodentene. Og jeg tog i templene var skøtjelevnaver og omoraler knytter. Her var det hundredavis, ganske tusen, altså av skøtjen som var knyttar at tog tempeltilbjørne som var her. Og tog leser man at en kvinna var kallet eller at hun var korint, eller en korint, eller så kom man i tankar om avlevna og skøtjelevna. Så det var nek knytt til byen her, tankagengen. Da folk hoksa om Korint, så hoksa de om det. Nek. Og hvis vi lykker armen til Korint, Anna Korint, så kan vi lykke bare nevne hva det 4. Korint tåsar om. Det 4. Korint jeg brev. Det første helten, eller store parst av 4. Korint, opptidsen av at Paulus, han avtaler til tryggvande, og som bor noen som kommet til trygg, hvis samkomne som røyner fra stånd, for tar avlevna, og for strøy, og imens annet som i samkomne. Så den store helten av 4. Korint, er ikke opptidsen av tog. Og så gjennomfører han, vi sett en helt av 4. Korintbrevet, vi holdt vi imens evner, så han tar seg om tjonarbandet, kapitel 6, 8-12 tar seg han om offer, samband vi avgodar og så videre. Kapitel 11 tar seg han om samkomme fyrkipane og så videre.
og kapitel 12, og sen tror jeg at det tar han om andaliga nøyegaver, og ut mot endan av 4 Korinthbrev taler han om oppreisning og så videre. Og så kommer vi til 2 Korinthbrev, det som vi har 4 år. Hva det som jeg kjenner 2 Korinthbrev? Akkurat nå, jøkken ganger vi til samkomne rombrev. Og hvis vi tok om rombrev i Ims ånder brev i Nødja testamentet, så det egentlig teologisk, altså her nekv lære, og vi lærer om lov og nøye, om heilagjering, rattvistgjering og så videre. Og det for eksempel rombrev egentlig systematisk sett opp og så videre. Men tar vi toksa om 2 Korint, så det helt annerledes. Det ikke særlig nekv teologisk eller systematisk på den måten. Men meira at vi opplever personen Paulus. Her vi suttjer hvordan han, man kan si, øyser ut av sine egna hjärsta. Og vi suttjer i 2 Korintbrevet kjenslene av Paulus meira tydeligere enn i nøkken av brevet og i Nødja testament. Så vi kommer grunn inn av hvordan var Paulus, hvordan heianda, hvordan var hans kjensler og så videre. Jeg halte man kan sammenlukne det på hendene måten, at hvis vi fyrer stille dere, man kan si rombrev og luknende brev, at det lukket som vi sitter her til en bibeltømme, eller en retterskjelle, og vi færer systematisk og jøkken, vi tager lærer, og vi lærer hette og hette og hette. Egentlig teoretisk, vi lærer noen teorier, og sier såleis henger tingene sammen. Og vi kommer skilja hvor god er, hvor frelsen er, og så videre, så videre. Men da vi kommer til 2 Korinthbrev, så kan det firestille dere at Paulus kommer inn her i Nyere Libneser og sier, ok, nå har de lært alt det her teoretiske. Nå har de lært hvordan tingene henger sammen. Nå har de lærerne, de kjenner bådskapen om Jesus, og så videre, og videre. Nå færer vi ut ur denne sjælen her, og vi færer ut av trappene, halde ut av møte. Vi færer genge om en kjøk noen havnagøter, vi færer tåse av folk, og de skulle oppleve hvordan det er virkelig at livet det kristne livet, at deila bådskapen opp, og kjenne bardegen og vise ned at møte mennesken, og motgang, og hvordan det kommer å avvarske tykkere tjenester, tykkere liv, og tykkere hvordan det er være strøy, at livet er bådskapen. Og vi sier til og vi gjør etter brevet, at mengen, vi husker ganske om Paulus som en sterkan mann som akkurat som kan trampa en kvann mur nyr. Men det er slett ikke det som vi sier i som brevene. Vi sier at i som brevene her, at Paulus mengen ekvelig nøyter, han skuffaver, og han strøyest salarlega, han hoa jo opp, og han talar om at han nästan kommet, han føler som om han skal dodja nästan til strøyene som han strøyes vid. Og i ødelnesen her som han strøyest, så halte jeg at det er et likla vers, og i Ørnekar Brittner, hvis man skal finne et likla vers, så det at i 1. kapittel i Ørnekar Korint, og vers 3. 2. Korintbrev 1, 3. Vi kan ta vers 2 vi, han sier at nei, jeg vil vitte kunne frier fra gode feir okkara Herren Jesus Krist, så sier han det, lov av å være god, feir Herre okkara Jesus Krist, feir miskunnar og god allra trøstar. Hetta er at i ødlensen strøynen, så synes jeg at han akkurat som råpar til god, og vender seg mot god, at god er han som miskunnar meg, han er han som trøstar meg, som styrker meg alt av frem. Det er akkurat som man kan si akkurat som en elabøy, dette verset iver Korintbrevet, at
at god han som jeg kan vente meg til i øtlens nær strøyene som ferdig jøkken. Øren til Matteus brev 3:16. Jeg leser vidt at skriften innblåst av gode, og at hun nyttelig. Øren til Matteus 3:16. Skriften innblåst av gode nyttelig til lærdom, til sannføring, til rettledning og oppfostran og i rettvis. Så det her som vi leser om livet av Paulus, det ting som vi kunne lære av, og som vi kunne bruke i akkurat liv. Og hvis vi talte av frem ved at løsningen vi har evnen her, at Rombrevet, til dem som hever lære og teori, til dem som i Rombrevet kapitel 5 og vers 6, her blir Lars teologisk, eller teoretisk dette at vi deg og i Kristus. Og så er. Det en lære. Men i Øren Korintbrevet, her sørger vi lærerne i Rombrevet for det ut i praksis, i livet. Til dem har vi tog som at her, jeg vet, deg i Kristus. Korintbrevet sier han i Øren Korintbrevet 5, 14. Øren Korintbrevet kapitel 5, 14 og 15. Så sier han til at «Tog kærleik Kristus tvingar okkon, vi har jo dømt så, ein deg fri ødel, så ta ødel deg. Og han døg fri ødel, for at de som liva skulle ikke langer liva for seg selv, men for han som døg og opprystning fire deg. Så dette her læreren som han har lært dette vid deg i Kristus, Rombrev. At det en lærer. Men det ikke godt nok bare at det har lært det. Nå sier han til at nå har vi dømt så, altså utfrelsen her, at så det ødel deg, og han døg for ødel for at de som liva skulle ikke langer liva for seg selv, men for han som døg opprystning. Altså det er noen filter ut i praktiske. Nå fer jeg ut og livet for han. Jeg praktiserer det som jeg har lært i Rombrevet. Og som man tenker i kapitel 8 i Rombrevet, så kan man si, her lærer vi om at livet i andan, om til livet. Men i Korintbrevet, kapitel 4 og vers 16, her fører Paulus da ut i liv. Anna Korintbrevet 4, 16 og 18. Han sier det at «Tog trangt okkara som stokket og løtt, virkar okkon større og større ivflå av avgjær fytling av dård. Vi har ikke hitt kjønnlige for eia, men hitt avkjønnlige. Tog hitt kjønnlige tøymelig, men hitt avkjønnlige avt. Så Rombrevet har lært vi om at livet i andan, og her praktiserer han det. Han lever verleggen i andan. Jeg har ikke det kjønnlige for eia, jeg har det avkjønnlige for eia. Og så trangt når det som vi opplever, til en stokkot, og så vi tog. Han lever det ut som han har lært. Anna Korint, Fyrra Korint, boken nok skriva i Efesus. Les om Paulus var i Efesus i 1. Korintbrevet 16:8. Og at han vært her, så leser vi i Apostlasøvende 19 at
at her måtte Apostlagärningarna 9, vers 26, kapitel 18 som vi låser jag börja vid. At motstående er hør mot Paulus. Kapitel 9, vers 60 leser jeg her, at her sier om Paulus at og nå suttje og høyre tid at ikke best og i Efesus, men nesten om alt Asia hever hesen Paulus. Vi uttaler han syne vittla et ståran håp, vi til at han sier at det ikke godar til å gjøre vi hånden. Nå ikke bare vant for at dette ikke okkara være vannverst, men eisen i at tempel hinner stor og god indo Artemisar skal være hilde fri ånds, og at ende skal være gjørder av storlage hennara, som alt Asia gjør ikke dyrskar. Da jeg der hørte hetta, var der fotler av rei og røpte, stor Artemis Efesusmanna. Og røringer kom nå i Atlantsdegen, og tar tørst i ødel som ett av sjånlagare steg, og rive, viser Gaius, og jeg tar som fyrer sammen med Paulus, og leser vi der. Og i kapitel 20 leser vi det at ta vi nå hesen røringer var hilden og pæt, kattla i Paulus lærersveinar når tilsyn, og anvendt tar og sier dem farvel, og får hene affære til Makedonia. Og så fyrer han vi her, han må flytja. Og at han er ferdig i Efesus, og Arne han kommer til Korint, av ferien i her alei, ångsten i middelen her, skriver han nok Anna Korintbrev. Og vi sitter ut fra brøvnen at han har eisen skrivet også andre brev til samkommet Korint, som vi ikke har. Men det som vi har til altså Hesebrev brøven. Og medan han av ved til Korint, så har han gjort en avtale vi at han skal møte Titus i Troas. Men da han kommer til Troas, så Titus ikke her som han har avtale. Og vi sier at det har store avvarskan av Paulus. Leser i Korintbrev kapitel 2 og vers 12. Han sier at da jeg kom til Troas, jeg prædik evangelium, Kristus er, og de var man latnar opp i herranen, hei omgang fri i andamunnen, tog jeg fann ikke Titus, bror min. Og han egvelig nøyter og skuffaver av oss ned. Og vi så ikke at han strøyes, man kan si, han strøyes til ødlom front. Her som han var i Efesus, skriver i 1. Korintbrev, her måtte han flytja på grunn av agenge. Og det er også om samkommet Galatia, her leser vi det Galatia-brevnen, at de var ferdig å fylle en øren evangeliet. Og her i Korint, her kaos, følelsen i Åløyen, og her motståa. Så alle stedene her som Paulus virkar og strøyest, her ikke bare vidgångt, men han opplever nekva målgångt. Og han sier her i 1. kapitlet, Korintbrev kapittel 1, og vers 8-9, han tar seg her om hvordan stor trångten som han opplever. 2. Korintbrev 1, vers 8, han sier, vi vil ikke brøver at trångten vi kom av okken og i Asia skal være tikkun åkunnig. Hon var overhåndstung, meira enn vi var mentra bæra, så at vi enda ikke hadde mål om liv. Ja, vi hadde gjort opp vi okken sjálvar, at vi måtte dodge. 4, at vi skulle ikke lyde okken sjálvar, men av god som reiser opp henne deg. Men sett i brevnen så fer han stora trøst,
kapittel 6, vers 6. Nu kommer Titus endelig. Her i 6, vers 6. Men god som trøstar teg og nybrukt trøstar i okkon vi komo Titus her. Og Titus han kommer, og han hever god tøyndra bæra, at det stender nu bedre til i Korint, og at folkene løyen, og så videre. Og Paulus overhåndsklaver, og han sier fær måte av nødtjom, tar han høyre fra hesen broren. Men jeg halte eisen til avverst, at med han her og troas, og alt genger, jeg kan si, av til genger et landet, at suttja gus Paulus her, men han i øtlenes ned omstøven. Suttja til at selv man hevda ringt, så stendte det her at da jeg kom til troas, at prædike evangeliet, og de var man lettnar opp i herren, her han leser her, og suttja det eisen i apostelsøen, at apostelen 20:5-12, at selv man hever det torført, så prædikar han evangeliet, og han får ut, og han samtaler med folk, og han samtaler synagogen, alle stedene her. Han røyner til som han kan. Og han skriver det brevet altså til samkomna, og et som er suttjane i breven her, er at han avtaler samkomna. Kapittel 6, vers 6. Han sier at ja, og i som versen her skjer, at han ikke, eller versen her, at vers nutje, at han har avtalt deg, så sier han vers nutje, at så gledes det nå, ikke om det at de finner sorg, altså at han har avtalt som han har givet dem, men om det at de finner sorg til omvending. De finner sorg etter sinneleg gods. For at tid omgang hatt skulle loja skeia av okkon. Til sorgen og etter sinneleg gods virkar omvending til frelse, som ongen engrar, men sorg hemsens virkar deia. Og det er aldri godt som lærer Braun her, et eller annet her, heter at Paulus rattleier, man kan si at vi tar sånt om samkommet og så videre. Han avtaler, og det som han så opplever han til setningen for å gå på inn for Titus. Han får høre til at vasket alt det som to høver strusvi til vi giver avvokst. To høver valgt folk noen sorg, som du har sagt og du har skrivet. Men sorgen høver først til omvending. Det høver sorg etter sinneleg gods. Det er godt at vi kunne vi var ikke akkurat brødre, akkurat sistron, at vi kunne avtale oss videre, men enda malet tar vi røyner rettleggen alltid at det skal komme her til, at det skal være en sorg som er til omvending. Og det er trygg vi eisen vidt oppleva og akkurat egna løyve, at vi gjør og skjale, vi tar seg nå fattelig atter, at vi blir kjett, og vi har vært opp, og vi tykker at meg og mest skuffet av okken selv, men det er noe nørst. Men ta kommer det til inn som han snakker om her, at vi får sorg etter sinneleg gods. Og det er en sorg som leier oss til omvending, og innatra Guds leier. Så det er godt. Og ta at støvan her er Batna i Korint, så er det stadigvæk nekke trobleggere. Og vi så ikke eisen i Jøgnen brevet at Paulus for nekke var anklager. Han var anklager, hvor komst du ikke ta i du skulle komme, du sier du skulle komme og ta, og du komst ikke. Og vi så ikke at disse mævren, Paulus, han var stand og forsvære seg.
Man føler seg akkurat som en veldig mæren som vi sørger størst i husene, man kan si åtakksam bøtten. Forsvarer hvor han ikke kom til han kom. Og de anklager han for han sier apostla empati, om han nå virkelig hever til myndelige som han gjør seg ut for. Og de anklager han for at han ikke hever noen brev i Jerusalem, og så videre. Og han må forsvare seg i Gentøy. Og han var anklaget i samband med disse gavene som han ikke at føre setning skulle høre setning om han ikke at det skulle gjøre noen gave som det skulle føre til fatak i Jerusalem. Han var anklaget i Gentøy om at forsvare seg. Så at det skjønner det der at Paulus forsvarer seg for dem tryggvant i Korint. Og det tar litt på etter at jeg om at her vi tar en løgn som han fører gjør noen. At det som vi låser i början av 4 Korint. Nej, i Øren Korint. Hvordan harstan heida. Og man også at hvor for Paulus, hvor tømte han at affære i jøknen, alt dette som han får i jøknen. Og grunden til at han får i jøknen alt dette, han levde til løs som han levde, det var tog at han finnet et kall. Han finnet et kall fra gode, og han nevner setten i brevene som vil komme til etter, at han sier at det Karlage Kristus her, som tvingar meg at gjøre det som jeg gjør. Og det eisende godt til åkene også, at men så kan det kristne livet være strave, krevjande, og vi merker ganske at det falskene rundt om åkene, lukket som det i Korint, det slett ikke takk som. Stedet for at jeg skulle takke åkene for alt det støye som vi gjør, så møter vi et anklage om du ikke noe god til hatt, du slett ikke myndelig, du hatt. Og så vi men Paulus, han gjør ikke opp. Han helder av fram. Hvor? Tog dette dreier seg ikke om hvordan hinner falskene, hva det handler om han. Det handler om dette, at han finner et kall fra gode, og at det Karlage Kristus er, som tvingar han att göra det som han gör. Han säger sätten i Korintbrevnen kapitel 11, också bara som man kan läsa om Karl han för Jacknon. Ur Korintbrev 11:24. Han säger att av jötnon har vi 5 fernar finnes 4 slø fra råkna 1. Trudjafer i hoflangtur, ena for steinauer, trudjafer har vi vært for skipsbrådet, et samtur har vi vært i sjånen, nekv har vi ferast, jeg har vært vant i avon, vant med rånsmenn, vant av falskjemøynen, vant av hetningen, vant i boie, vant i øyemørsk, vant i kjekve, vant med faska brøver, vi strev og møye, mengane nottarvøke, vi hunkre tosta, mengane første, kaldur og nætjen. Jeg tror at øtlen hesson har vi et her som kvenda gjer meg årek, omsorgan, for øtlen samkom. Og i kapitel 6, i som sier han brevnen, og vers 4, sier han sier nei, og i øtlen prekva vi okkon som tænare gods, vi miklon tåle, vi trångton, vi nei, vi engest, under sløvun, vi fengehuset, vi oppreist, vi møye, vi nottarvøko, vi føsto, vi reinleika, vi kunnskape, vi lengmåve, vi mildleika, vi heila i andanon, vi kærleika, som ikkje bæster eite.
Og så vi i 8, vers 8, vi og i vannære, og ringen åre, gåen åre, som vittleier, til sannåre, som okjenter, til velkjenter, og vi nere i kapitlen, som sorgar for fotler, til alt i gleder, som fatager, vi tar gjøre mongrug, som tar i åndsje heva, og tar heva alt. Alla veien at han hever ei strui som suttjan. Og som han nevner her, at det er trångter fra ötlom sugen. Og det virker at man kan firestille seg at det er trångt alle rundt om han, og det eneste stedet han kan hitje opp til, eller hitje til opp etter. Og han vender seg til god allra trøstar, som vi lov som börjar vi. Og som verser som man leser i salmen om hver skal hjelpen komme, og hjelpen kommer fra Herren. Eller det er i egen måned vente til fjallene, her så hjelpen kommer. Altså fra god at han hikker til god. Og et annet vers som han nevner i brevnen her, men ikke akkurat hva det sender i brevnen her, at han sier det her at han sier det her at vi prædiker ikke åkken sjølvar, vi prædiker Kristus. Det hørte man ofte at det er vers i samkommen her, for at det er Kristus som han prædikar. Og jeg husker om det i motsetning til det som vil oppleve som politikere, det vi synes det som stiller opp i politikk, at det frører seg grunnet fram sjølver, det setter mindre, altså sjølven fram. Men det teker Paulus frastå fra. Han sier, ikke åkken sjølver prædikar, det dreier seg ikke med. Men vi prædikar Kristus. Og jeg halte det da vi leser om alle disse trångene som Paulus fyrir jøknen, at det kan være jeg halte ikke vidt at jeg misser modighet, men hinveien at det heldre er å være en oppmuntring for jøkken, at vi sier, ja, selv Paulus hei det torrførst. Så hva skal jeg ikke kunne ha det torrførst ångdøy? Og til eisen til som vi leser om Herren Jesus, hans liv, og det som vi leser om han, det har vi sagt om han, at vi har en høvesprest som kan ha omsorgen vi åkken. Han er opplevd det samme, han er gynnskjøkken hjemme, han veikar der, og tog kan han ha omsorgen for åkken. Og det er godt å vite at vi er ikke ensamme til tog. Paul Paulsen, han nevnte en søve om en kvinne som hei missun son. Han var deir i en olykke. Og folk rundt å komme og trøste henne. Men hun kørte i alle fra seg. Og sier, tid skilja mig, tid vet ikke hva det er. Jeg missun sånn, la meg bare fri. Og hun tog ikke måte trøst. En dag så benket jeg en kone på dittnar. Og hun sier på samme måte hvis du kone. Ikke kone, du skil mig, du vet ikke hva det er. Og så sier denne kone, jo, jeg vet hva det er. Jeg har eisende mist min son. Og så forteller han hvordan det er halsfølt for en annen, at ja, så ta følgen. Her er anker som skiller meg. Og det er aldri eisende godt til åkken, at vi kunne ta vidt her og ta torr først, og flere motstøve, at vi kunne vite at Jesus opplevde motstøve, og Paulus han opplevde motstøve, man kan si lukka til at han sa det alene, at han hei mistet vogn om liv. Ja, jeg halte vi takk en liten pause. Fra vi.